Vi ble helt sprø inni oss. Ubeskrivelig. Ja, ubeskrivelig. Fotball er noe som står nær mitt hjerte. Det er veldig gøy å spille med venner, og jeg elsker fotball godt. Jeg heter Sander Rosbakk. I dag har vi to barn her på åpen dag. Jeg skal stå her og ha et lateintervju, og de skal stå der borte. Så skal jeg tilfeldigvis dra dem inn, og så skal jeg gi dem en liten overraskelse som de kommer til å bli kjempeglad for. Er det noe dere tenker at dere kan gjøre fremover som blir bedre for dere? Det er ikke så godt å si, men vi har jo noen her da, på siden her som vi kanskje kunne fått litt hjelp fra, jeg vet ikke. Hei, har dere lyst til å hjelpe meg å svare på noen spørsmål, eller? Ja! Kom da! Ja? Hva? Hei! Ja, hva tror dere om hva vi må gjøre for å bli litt bedre utover høsten da? Hva skal vi gjøre? Vet ikke. Ingenting. Jeg synes jeg er god nok, ja. Men kanskje skåre litt flere mål? Ja, ja, kanskje. Hva synes du om keeperen da? Nei, han er Norges beste keeper. Han er... Ja, men da har vi fasiten på det. I hvert fall Norges beste keeper. Ja. Men hva med den her drømmekampen? Har du hørt om den, eller? Ja. Hva synes du om den da? Ja. Den har jeg skikkelig lyst til å spille. Ja, men det passer egentlig ganske bra, for jeg har en liten overraskelse til dere. Jeg har en liten sånn en, som jeg tenkte kanskje dere kunne få. Dette ble for stort for meg. Linus og Theo, jeg vet at dere elsker fotball, og at dere tar vare på de rundt dere. Derfor har jeg lyst til å gi dere drømmedag, som er dere sent vil glemme. Linus og Theo, dere har begge fått plass på laget til drømmekampen. Det er bra, gutter. Det ble jeg glad nå. Ja. Ja. Det er helt fantastisk. Det er en stor drøm som jeg har hatt, da. Og det jeg drømte om på drømmekampen var å møte deg. Å, ja. Ja, men det passer det bra nå, da. Ja. Da fikk du jo billetten av meg, da. Bra. Og nå som vi skal ha drømmekampen, så må vi jo trene litt for å vise at vi er klare. Så det jeg tenkte at vi gjør nå, er at vi tar en straffe-challenge. Er dere klare? Ja. Bra, da går vi. Kom an. Kommer der altså. Kommer der. Bra redning. Nå har dere vist at dere er mer enn gode nok fall, til å spille drømmekampen. Begge to scoret på det du sa var Norges beste keeper, og det er ikke gærent. Nei. Så da er jo det på plass, og vi har hatt det veldig gøy. Men det siste vi trenger er jo noen skikkelige drakter. Så det har jeg her. En til hver, skikkelige drakter med drømmekampen på. Ser det bra ut? Ja. Vi trodde at vi skulle se på trening til Odd, og så sa han at vi fikk bli med på drømmekampen. Og så fikk vi gullbilletten. Vi ble helt sprø inni oss. Ubeskrivelig! Ja, ubeskrivelig. Yeah!